咩？开心。Vi var det begynte bort i hallen. Nei, vi lurte han var borte der før, ja. Fem, tror du ikke da? Thank you.
Ja, vi får være forsiktige i kveld nå, så vi ikke gjør som en Trond, og dreg tvers av belgen sin. Ja. Får du huske på når jeg blir, da? Jeg blir, da. Ingen har det med denne, nei. Ja. En, to, og en, to, tre, fire. Dette er lett. Jo, dette var da ordentlig fint, det. Takta var ganske bra. Jeg synes det var freskt og fint. Fin, i hvert fall fin rytme. Men det var noe veldig litt livligere da de var på øvingsrommet, da. Det var så vart oppe der, også så mye folk, vet du, så den blir litt fikk i kneet. Ja, men jeg synes det gjennomførte fint, det. Ja, ja. Gjort er gjort. Gjort er gjort. Det er ikke noe å gjøre noe med nå, i hvert fall. Nei. Kveld skal vi se på finalen, og den satt opp. Ja. Hvor mye skal du ha for den, da? En sånn type følelse. Ja, nede smaksprøve. Ja. Og lite flatbrød. Ja. Takk, takk. Du kan gå og kjøpe deg middag med flatbrød. Kan du kjøpe med middag, Maja? Ja. Dette flatbrød her, og det, ja. Det blir 25 kroner for. Vil du det? Hegar, takk for sist. Så er det med festivalen? Ja, det går bra. Det jo masse folk da. Og mye deltakere, så det ikke så enkelt å få til flytet dette her, men det går bra nå. Avhøren var det 20 lag og 35
enkeltdeltakere på Torader og over 60 grupper. Det var svært. Det blir over 700 deltakere I alt det. Og publikum her, så de kommer ikke der. Det folk overalt, I alle fall på kveldstid. Thank you.
man skal skille mellom så gode lag som de som I finalen, så må man nesten lete med lys og lykte. Men kvalitet på alle ledd, det må man lete etter. At det fungerer godt med alle. Identitet, det en spesiell stil som det man skal kunne greie å høre hva laget kommer ifra. Og det må ha et godt repertoar. Og ikke minst, det må ha appell til de som danser. Thank you.
Det visst var så god mat der, det kunne jeg så bare lar. Skål for i godt kønn år. Skål for i godt kønn år, ja. Og mange freske fine poteter. Vi en gjeng fra hembygda vår som drar av gårde, og vi møter disse gode venner våre som vi har møtt igjen og igjen år etter år. Og det disse få turer i løpet av sommeren som vi møter dem, og det ordentlig trivelig. Først begynte jeg å spille, og så til slutt så hadde vi tre spill, hver fall spill. Vi har jo samme interessen alle sammen, og det gjør jo at vi holder ihop både når vi ute og hjemme, og så dreier det seg om musikken og dansen, og det samtaleemnet. Sammen går jo med vesentlig til kaffeleker og festivaler. Så vi her på det arrangementet som Landslag for Spillmenn arrangerer. I dette gammeldansmiljøet og kappleikmiljøet og vilje ta med, der er vi sammen, både unge og gamle. Unge sitter og prater med gamle folk, og det blir et forhold som jeg synes er ganske unikt, og det gjelder nok spesielt dette miljøet. Skal vi gå til buskspiller? Kom igjen, gutter! Nå skal det spilles! Nå skal det spilles!